Hallo Kåre, du følger litt mer enn jeg mener, for nå det snart 17. mai, skjønner du. Og da skal vi ut og feire alle mann. Ja, vel, egentlig så det Gunnhild som mest master, hun vil gjerne, i hvert fall et par timer før. Men det jeg pleier å gjøre, det rett og slett at vi kjører fram bilen helt opp i gågata, og så sitter vi i bilen, koser oss med litt kaffe og greier. Så vi får jo den panoramautsikten, vet du. Folk blir litt irritert, jeg kan ikke skjønne, folk skal være glad på 17. mai. Men det var ikke meg vi skulle snakke om nå, for jeg kjenner nemlig en som kan pynte skikkelig til 17. mai, og han heter Finn, og han kommer her. Gratulerer med dagen, Finn. Jeg har faktisk bursdag 17. mai. Så for meg, jeg slipper å være helt avhengig av å ha røde, hvite og blå blomster. Jeg kan gjøre det på en annen måte, for jeg kan jo alltid si nei, det bare et bursdagbord. Men du behøver altså ikke hverken rødt, hvitt eller blått for å lave et hyggelig bord 17. mai. Ja, du har forresten sikkert lagt merke til at jeg bruker sjaks. Ja, det gjør jeg. Jeg bruker min japanske blomstersjaks. Den helt fantastisk. Den skjærer skarpere enn en kniv, så den elsker jeg. Så bare tar jeg litt roser rundt omkring. Samme metoden som jeg alltid bruker, altså flere vaser og færre blomster, gir ofte større effekt. I stedet for å ha 10 roser i en vase, så tar jeg altså og sprer disse 10 rosene som jeg har etter evne utover. Dette duftroser. De vidunderlige. De drevet fram til dagen, som dere ser. Jeg tenkte at skal vi ha blomster 17. mai, så det ikke noe vits i å komme med knupper. Da det mye hyggeligere å kunne vise blomstene i all sin prakt, altså. Og disse helt fantastiske. Nydelig farve. Nydelig form. De store. Du føler at det fest over dem. Selv om stilkene blir relativt korte, så får man jo en veldig god følelse av at dette kan bli vakkert. Når jeg blandet ut vannet, selv i disse vasene her, så blandet jeg de ut i en liter måler og hadde holdbarhetsmiddel oppi, for jeg vet hvor viktig det kan være. Husk alltid, uansett om det vaser eller sølv eller hva dere dekker med, at det ordentlig rengjort innvendig. Det verste blomster vet, det husstøv. Og et triks til, hvis dere går på loppetorv, brukthandler, det noe dere får kjøpt billig, så det små sølvting. Det nesten ikke brukt. Selv når jeg har orkideer, jeg kunne like gjerne tatt orkideer, da bruker jeg ofte askebeger. Kuvertaskebeger, det det ingen som bruker lenger. Det får dere alltid kjøpt ganske rimelig. Det et ganske godt tips, og så det noe eget da, at det glittrer, ikke sant? Det skal jo glittre litt. Så kan jeg offre den siste rosen, bare for en dag. Når man bare har rosebladet på, så kan det ofte fort skje litt sånn sjuskete, og at det visner litt. Så det jeg gjør, jeg legger bladene ganske tett på. Jeg har lavet noen små lysmansjetter på en enkel måte av eføy. Det bare å ta eføyrankene og tvinne om hverandre. Det ikke noe, disse her har jeg hatt en stund. Og jeg lar de være helt til de helt tørre og helt visne. Spiller ingen rolle. De gir det lille livet, og det blir det lille ekstra. Sånn, verre enn dette her behøver du ikke å streve. Det kan være enkelt, fint, og så det lysende. Det beste med dette her du gjør alt ferdig. Det kan du kan dekke dette bordet 15. mai for den saks skyld. Bare du tar den siste rosen på 17. mai før gjestene dine kommer. Eller før du skal sette deg ned til bords. Det beste med det hele folk har spist is og pølser hele dagen. Så det ikke all verden som dere behøver å servere. Det holder nesten ut på eftermiddagen med en kopp kaffe. En kake, eller kanskje det aller hyggeligste av alt, noen gode, deilige smørbrød. Verre det ikke, og alt ferdig. Ha en fin 17. mai. Tusen takk, Finn. Der blir det fest i gården, kan jeg godt tenke meg. Nå tenker jeg du lurer på hva jeg skal for noe, om jeg skal rake løv i hagen eller sånn, men jeg skal nemlig ikke det. For jeg skal nemlig henge opp en slags sånn gardinstang her. Litt sånn improvisert, fordi du skjønner, nå har Gunnhild vært og handlet klær igjen. Hun pleier å dra rundt på disse her loppemarkedene, ikke sant? Og hun venter til det helt slutt, så hun kjøper opp sånne påselager.
Og så har jeg bedt meg da, vet du, å lage nye garderobeskap. Men vet du, jeg sa, hvor skal du ha de garderobeskapene hen? Så det ikke plass en millimeter ett sted i det hele tatt. Derfor kom jeg på en annen idé. Her har jeg nemlig to klesegner. Og så skal jeg ta og henge på jakka mi først, så skal du se hva jeg mener for noe. For da kan du spare masse plass. Da setter vi den på sånn. Og så ser du at jeg har en sånn greie. Du vet hva det for noe? Det en sånn greie på ølboksen eller colaboksen din. Og så tar du rett og slett den. Og så kjører du den inn i den der. Der. Sånn. Og så skal du se. Du er fotograf. Kan jeg få låne jakka di? Takk skal du ha. Nå skal du se. Så tar vi den. Setter vi på den der. Du får dobbelt så mye plass. Du trenger ikke, jeg trenger ikke å lage noe garderobeskap til Gunnhild. Det blir ikke tale. Men apropos dette her nå, så skal vi sette over til hun der Linda. Hun skal nemlig vise hvordan vi setter i en knapp. Jeg har fått en kåpe, men så likte jeg ikke knappene helt. Så jeg tenkte jeg skulle bytte ut knappene. Da kan vi jo se jeg har lagt ut et lite utvalg av knapper. Og så tenkte jeg skal fjerne de knappene som originalt i kåpa. Og skal legge de andre på og se hva jeg synes er best. Så jeg begynner med å sprette av de gamle knappene. Så de her kan gå til loppemarked eller kostymer, tror jeg. Da prøver jeg med noen metallknapper først. Ser om det kan fungere. Ja, det går kanskje greit. Jeg prøver med tre knapper, kanskje. Ja. De var litt store. Vi har også skinnknapper. Det kan også fungere godt. Det er mange valg på knapper. Det er mange fine knapper i handelen å få, så man må bare kanskje ta med seg plagget dit, og så prøve å kanskje be om hjelp der. De knappene også fungerer bra. Jeg tror kanskje det blir de. Da skal jeg vite hvordan du trer i nåla når du skal sy med dobbelt tråd. Finne midten av tråden. Her får du en liten løkke. Den løkka her skal vi da ta gjennom nåløyet. Sånn. Og så skal du ta nåla gjennom løkka igjen. Da får du en renneløkke øverst. Så knyter du en knute nederst på tråden. Man ser jo ofte hvor de gamle knappene har sittet. Der er en liten trådrest. Så det er et godt utgangspunkt, for det blir veldig skjevt og rart hvis ikke man følger gamle plasseringen. Du må jo sy fast knappen gjennom de hullene som er her. Noen velger å sy et sånt kryss når det er firehullsknapp. Det kan du velge helt selv. Jo flere ganger du gidder å sy den på, jo bedre sitter den jo fast. Hvis du ser, så er det et lite mellomrom mellom plagget og knappen. Det er for at den andre delen skal få plass der, altså når det er ull og skinn og sånt. Da jeg syr den godt på, så snurrer jeg tråden rundt disse stingene under knappen. Snurrer flere ganger rundt. Stikker den inn på baksiden igjen, og skal jeg feste. Bak fester vi med en løkke, og så putter du nåla inn i løkka. Hvis du gjør det 3-4 ganger, så sitter knappen godt. Og klipp av tråd. Da har jeg festet en knapp. Det gjenstår to til, og så kan jeg bruke denne koppa. Tusen takk, Linda. Det var et veldig godt tips å få nå. Og nå synes jeg faktisk at du også skal ta og lette deg opp av sofaen, og så burde du gå i klesskapet ditt for å sjekke at 17. mai-tøyet er i orden. Altså, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg sitter på 17. mai på morgenen, like før toget skal gå, og finner ut at det, vet du hva, den knappen er borte, og fått, har jeg vært nødt til å få Gunnhild til å sy på en ny knapp. Gang på gang, jeg blir så irritert. Altså nå tror jeg vi rett og slett bare avslutter, for nå må jeg faktisk rett opp, og så må jeg sjekke at Gunnhild har sett over tøyet mitt, så jeg ikke blir sittende i det der uføret enda en gang. Hallo på det.